Ja, Fredrik. Kort oppsummering av det. Ja, en jevn batalje, som i hvert fall fortjener et poeng, synes jeg. Antall målsjanser, så det helt klart. Siste 20, så har vi tre store. Jonny alene med keeper første, setter han i stanga. Guttene står på og jobber. Ser at vi godt trent, egentlig. De bytter og bytter for å drøye litt, og mange slitne. Men det fryktelig surt. Det det. Jeg føler egentlig at vi minst på høyde med Gran. Men jeg synes det mange som har utviklet seg, jeg må si det, på laget fra vi startet frem til nå, så viser det at flere begynner å nærme seg over det tredje divisjonsstandard. Fortsatt en vei å gå, men det surt å tape fotballen. Det jo det, men det blir spennende. Guttene jobber og står på, vi kan ikke ta dem på det. Det blir spennende å møte dem hjemme igjen. Det blir spennende, gleder oss allerede. Skulle gjerne spilt ny match allerede i morgen. Ja, ikke sant. Sånn er det. Nei, men vi får si halvt gratulerer i hvert fall, for jeg synes egentlig matchen også var jævlig fin. Jo, det positivt. Kjempebra. Mye prestasjoner innimellom, så er det bra. Så, sånn er kjipt, det. Kjipt er det. Ta på fotballkamper, det er kjipt. Jep. Hei.